Chris Løvland, første kampen hjemme fra start. Hvordan føltes det? Nei, det var kjekt. Det var mye folk å stå på. Jeg følte vi hadde supporterne i ryggen, og vi sprang for hverandre. Og det var en veldig bra kamp av laget. Og vi kommer tilbake etter vi slipper unna, ligger unna. Så det var veldig bra. Litt ut i andre omgang så kunne du punktert kampen. Hva tenkte du når du ikke fikk den inn? Nei, det var surt selvfølgelig, men jeg så Kenneth og var helt alene. Så jeg fått ballen i øynene, men ville ikke inn. Nei. Miguel Diaz, man of the match today and good performance. How important was it to get a win? We need 3 points because if we won't go up, we need win the games and we try play better, play good. And I think today play good. Defender, offensive, goalkeeper, or all player. I think play better. And it's important this game because we win. I'm very happy.